Hey. Spannend? Ja. Veldig spent? Ja. Okay. Det er veldig bra ut, veldig bra. Ja, veldig bra, ja, flott. Ja, det var et flott hoppe av min datter. Ja, det var mange gode hoppere her. Ja, skal ikke du hoppe? Hvor skal du hoppe? Ja. Ja. Hva føler jeg nå da? Er du happy? Ja. Veldig? Veldig. Ja, det er bra. Ja. Har du full kontroll på noen av noen år selv?